Ja, da går vi videre i møte. Vi går snart mot dette møte. Jeg synes det er så topp når jeg ser mennesker bli frelst. Det er liksom det vi er ute på gater og streder for oss å vinne mennesker for Gud. For jeg tror at Jesus kommer snart igjen. Og da må vi være rede, vet du. Da må vi ha med oss famnen full. Vi skal til himmelen. Og det skal ikke bare liten kjert opp i himmelen, vet du. Men der skal det være kjempeskare som ingen kan telle. Men nå skal vi lese noe som jeg ble stille for i dag. Og det er Apostlenes gjerninger, det tredje kapittel og fra første vers i Jesu navn. Men Peter og Johannes gikk sammen opp i tempelet ved bønnens time, som var den niende. Og det ble båret fram en mann som var vannfør fra mors liv av, og som de daglig la ved den tempeldør, som kalles den fagre, for å be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes, som ville gå inn i tempelet, ba han om å få en almisse. Men Peter så skarpt på ham, sammen med Johannes, og sa, «Se på oss!» Han gav da akt på dem, for han ventet å få noe av dem. Men Peter sa, «Sølv og gull eier jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg deg. I Jesu Kristi Nazareens navn, stå opp og gå!» Så grep han ham ved den høyre hånd, og reiste han opp. Og straks fikk hans føtter og ankler styrke, og han sprang opp og sto og gikk omkring, og han fulgte med dem inn i tempelet, og gikk omkring der og sprang og lovet Gud. Og hele folket så ham gå omkring og love Gud, og de kjente ham. De så at han var den som satt ved den fagre tempeldør for å få almisse, og de ble fulle av forundring og redsel over det som var vedefaret ham. Kjære Herre Jesus, vi takker deg for disse beretningene du har i din bok, Herre. Takk at dette er til oppmuntring og trøst og hjelp for oss, Herre. Vi som går på gater og streder, Herre, vi ser massevis av mennesker som ligger utslått og nedslått. Men Jesus, takk at du har gitt oss mot og kraft og styrke til oss å gå til disse, Herre, og reise dem opp i ditt navn, Jesus, så at de kan få lov å få forbindelse med himmelen og bli kjent av deg, Jesus. Vi priser ditt hellige navn. Amen. Dette var to gutter, Peter og Johannes. Det var ikke noe hvem som helst, men disse hadde vært på øvre sal. Og det er veldig viktig for oss at vi har vært der hvor ånden faller, så vi blir ikledd den hellige ånd. Og da har vi muligheter til å hjelpe mennesker som ligger der nede, utslått og nedslått. For å skjønne at vi må ha kraft, skal vi gå ut i hverdagen i dag og være med å tjene den levende, sanne Gud. Og det vi har fått lov å se nå i det senere, jeg var en del på flere steder nå som vi har vært ute, og en plass var det over 100 mennesker som stormet fram til alterringen. Det gikk i bølger, vet du. Og presten sa, det har jeg aldri sett før, sa han. Nei, men nå blir de frelse. Ja, tror du det, sa han. Ja, nå blir de frelse. Men han hadde frelse med barnedåpen, vet du, men det nytter ikke det, vet du. Du må bli født på ny til et levende håp. Det må bli en overgivelse av hver enkelt menneske, skal det bli noe greie på det. Og det jeg tenkte på her, når Peter og Johannes, som hadde vært på øvre sal, de hadde blitt ikledd den hellige ånd. Og når de kommer der og så ser denne mannen som ligger der, og han, kanskje han lå der når Jesus var der også. Det kan jo godt være det at Jesus lemnet igjen en til dem, så han kunne få en prøvestein der som lå der. Og så kommer disse to guttene, vet du. Og så kommer de også for å se denne mannen som ligger der. Og han ventet å få noe av dem og så på dem. Og det gjør verden i dag ute. Når de møter en og annen av oss som de vet er kristen, så ser de på oss, lurer på om vi har noe å gi dem.
Har vi noe ånd? Har vi noe kraft? Har vi noe, et godt ord, en profeti, et eller annet som kunne være til oppmuntring og trøst? Så sitter de og venter å få noe. Og det gjør verden i dag. De sitter og venter å få noe av oss som går og presenterer oss for kristne. Så da må vi ha noe. Og det hadde disse to gutta der. Og da sa de, se på oss. Sølv og gull hadde de ikke. De hadde ikke noen penger. Og penger, vet du, det er nesten et problem det. Hvis du har en 10 og 20 kroner og 30 kroner og 40 kroner og gir dem, så går de rett bort og kjøper seg halvliter igjen, vet du. Men du skjønner det at vi kan gi dem noe som er mye bedre. Og det hadde disse gutta her. De hadde løsningen. De hadde kraften. Og derfor kunne de se på oss. Nå sølv og gull eier vi ikke. Vi har ikke penger. Men vi har det du trenger. Og i Jesu Kristi Nazarens navn, stå opp og gå. Og så spratt gubben opp, vet du. Og inn i tempelet. Og gikk der inn og hoppet og spratt omkring. Du kan tenke deg, den stakkars predikanten fikk vel ikke sagt noen ting. For det fløy en mann og liksom tok hele oppmerksomheten. Og alle kjente den. De visste at det var den som hadde sittet der utenfor den fagre tempeldør. Det er noen fagre tempeldører rundt forbi, skjønner du. Men det er ikke sikkert det er kraft i dem, vet du. Men du skjønner at vi må ha gutter som har vært i berøring med den levende, sanne Gud, som kan gå ut og så gjøre gjerninger som er omvendelsen verdig. Og det var dette disse to gutta hadde. De hadde kraft, vet du. Og så kunne man reise opp den her lammegutten, og så kunne han stikke inn i tempelet. Da ble han ikke på utersiden lenger, men da kom han innenfor, og så fikk han lov å gå rundt der. Og alle kjente han, og så at det var han som hadde sittet der i alle år, men nå går han rundt her, hopper og spretter her og danser rundt i lokalet. Du skjønner, dette skaper liv. Dette skaper bevegelse, og det er det vi trenger. Vi trenger en bevegelse i samfunnet vårt igjen. Vi må riste landet vårt igjen. For nå er vi snart avkristna, vet du. For nå kommer andre religioner, og de bare kjører på sitt løp. Men vi har den kraften som Jesus har gitt til menigheten. Derfor er det så viktig at menigheten blir fylt av den hellige ånd. Bli fylt av ånden, står det. Og det går an å bli, vet du. For hver enkelt av oss så kan vi bli fylt av den hellige ånd. Og da taler vi med tunger, vet du. For det var på øvre sal det skjedde, vet du. Det var der på pinsefestens dag. Da falt den hellige ånd. Da satt guttene der nervøse. Det var vel 120 stykker av dem. Og satt der nervøse. Og til og med Jesu mor var der. Og så satt de og tenkte på, nå kan vi bli tatt, akkurat som Jesus. Og nå kan vi bli, det kan gå veldig dårlig med oss. Men så satt de der og ventet, for Jesus har sagt, du kan vente, så skal de få kraft. Og så når man sitter der en stund, så kommer det et vær som fylte hele huset der de satt. Og det var en hellig ånd som kom på besøk, vet du. Og da så de tunger over huet på hver enkelt, vet du. Så Peter satt og viftet med tunge over huet på seg, vet du, og talte i tunger, så det bare sto etter, vet du. Og så søkte Johannes litt lenger bort, vet du. Og så sitter Philip og hele gjengen, vet du, og talte i tunger. Og da så ble det kraft over dette her. Så reiste de seg opp, og så gikk de ut i samfunnet, der ute hvor nøden var, problemene var, hvor vanskelighetene var, hvor angrepene var. Da gikk de ut, og så sto de der og talte et fremmed tungemål, og de andre hørte det. Det var forskjellige nasjoner som var til stede, og så hørte de, ja, men de taler jo på vårt språk, og de taler på vårt språk, og så det ene etter det andre, vet du, hørte dette her. Og da ble det vekkelse. Det ble 3000 frelst på en dag. Og du skjønner, det vi må ha nå, vet du. 3000 i slengen, vet du. Da blir det bra, vet du. Så du skjønner, 3000 ble frelst på en dag. Og så gikk det ikke lenger før de øka på igjen. Og sånn har jo fortsatt hele verden. Er full av den hellige ånd. Det er massevis av mennesker som opplever Gud i vår tid.
Og derfor er det så viktig at vi gamle pinsevenner, at vi ikke har lagt inn årene, vet du, og ikke søker noe mer. Nei, vi søker igjen. Vi går inn i lønnkammeret igjen, og så blir vi der en stund. Og så søker vi den hellige ånd. Og den hellige ånd kommer og fyller oss, og så kan vi gå ut, og så kan vi vinne mennesket for den levende, allmektige Gud. Og jeg tror at Jesus kommer snart. Jeg har lest litt igjen nå i det senere, og så har jeg fått noen bøker og forskjellige da. Og så var vi hos en flott familie nå, Lise og jeg, og bodde der. Og jeg må si at når vi hadde noen bøker der som jeg kikket litt i, og da det synes jeg nesten som jeg hadde lyst til å kikke ut av vinduet om han kom nå igjen. Kommer nå, tror du? Kommer nå? Ja, det kan være det. Han kan komme før vi aner, før vi kommer hjem i kveld. Derfor er det så viktig at vi har alt i orden med Jesus. Og det går an å få det i kveld. Det går an å si til han, Jesus, nå vil jeg ha en hovedrengjøring i mitt indre. Jesus, kom du, Herre Jesus, og rens ut alt slagg og alt dette her som ødelegger for meg, så jeg ikke får denne kraften. Jesus, rens meg opp, Herre. Og jeg tenkte på i dag når jeg skulle på møte her, så var det akkurat som den hellige ånd hviska i øret mitt når jeg skulle reise i stad. Og det var det at massevis av oss, vi går der med en svær røyk i munnen. Og så damper vi og røyker. Og så, jeg har fått brever hjem til meg, og folk skriver, det nytter jo ikke med denne evangeliesenteret. Det er alt for mange som driver og røyker og gjør sånne ting som ikke akkurat det er noe å skrike om for folket. Og dette ser vi. Men det vet du hva jeg tenkte på i dag. Skal vi hellige oss for Herren? Skal vi gå innenfor Herren og si, nå vil jeg hellige meg for Herren. Nå vil jeg kaste denne røyken. Nå vil jeg kaste alt dette svineriet som er med å hindre meg i løpet. For vi skal løpe et løp. Vi skal nå himmelen. Og derfor er det så viktig om vi kunne få blitt kvitt det der raske der, som er med å hindre oss i løpet. Vi mister frimodigheten. Vi har ikke mot å vitne engang, for vi står med røyk, vet du, og så skal vi vitne for andre. Det nytter ikke, skjønner. Nei, vi må ha en hovedrengjøring nå. Jeg tror Jesus kommer snart, og så kan vi si til Jesus, Jesus, rens opp alt i mitt indre. Kom over meg, Jesus, med din gode, hellige ånd, og la den flyte gjennom hele mitt liv, så jeg kan få lov å stå ren og rettferdig og himmelen verdig i kraft av blodet. Er ikke det viktig? Jeg tror dette er viktig, for da skal vi få være med på enda store, større ting enn det vi har vært med på nå. For du skjønner at nå er lokalet for lite, det ser vi jo. Men vi skal ut og så få et større lokal. Vi leier større lokaler, vet du. Og så skal vi få lov å se at skarer av mennesker skal søke den levende, sanne Gud. Og der er det så viktig for meg og deg at vi står der ren og rettferdig, himmelen verdig i kraft av blodet. For det er blodet som renser oss, vet du. For han kommer med blodet, vet du. Jeg husker når jeg var ganske nyfrelst, så sto jeg på dal og vittnet litt, og så satt tanta mi nede i salen, og da vet du, og sa til meg, du Ludvig, sa, vet du hva jeg opplevde, sa. Når du stod og vittnet, så var det synd, sier jeg, akkurat som han kom med blodspannet, så, og så strøyken deg med blodet, så du er ren og rettferdig og himmelen verdig i kraft av blodet. Det er ikke noe annet, vet du, men det er blodet som renser oss, og derfor er det viktig for meg og deg at vi erkjenner vår synd. At vi går til Jesus med alle våre nederlag, og så legger vi det fram for han, og så renser han det bort i ett nu. Så du kan gå ut av denne døra her i kveld, og du kan få lov å kjenne at nå har Jesus renset meg. Nå har han tatt alt dette slagget, alt det der som hindrer meg i løpet. Så nå kan jeg få lov å gå ren og rettferdig og himmelverdig i kraft av blodet. Det er blodet som renser, skjønner du. Det er ikke noe annet, men det er Jesu dyrebare blod som er på Golgata. Jeg tror ikke alt blodet der rant ned i steinrøysa på Golgata. Men vet du hva jeg tror?
Jeg tror han tok med seg noe, og så reiste han inn i selve himmelen, og så bestrøk han nådestolen med det blodet, så når vår far i himmelen ser meg og deg gjennom blodet, så ser han oss ren og rettferdig og himmelen verdig i kraft av Jesu blod. Derfor er det så viktig, skjønne, at blodet ble strøket på nådestolen, så når vår far i himmelen ser oss, så ser han ikke bare dommen og nederlagene, men han ser kraften i evangeliet. Og denne kraften som disse gutta hadde, de brukte den kraften altså. De hadde ikke lagt den til side og bare lest om det, at det var noe som skulle skje en gang, men de brukte kraften. Og det tror jeg du og jeg skal gjøre. Når vi ser jenter og gutter som ligger nede på plata her, og ligger ute i gatene våre, og så går vi kanskje forbi dem, og så er vi liksom litt, ja, vi har ikke tid til dem. Men disse to her hadde tid. De stoppet opp, og så de på denne som lå der, og så sa de, vi har ikke gull og sølv, vi har ikke noe penger å gi deg, vi kan ikke få gitt deg det, for det har vi ikke. Men vi har det du trenger! Og i Jesu Kristi navn så reiser hun denne mannen opp, og han spratt opp og gikk inn i tempelet, og da ble han med i menigheten, vet du. Da går du inn i menigheten, da, vet du, så blir du et lem på Kristi legeme. Og så jeg tror dette ble en skikkelig fyrkar. Og det kan vi bli alle sammen. Derfor er det så viktig for meg og deg at vi gjør opp vår sak i kveld. At vi sier, morgendagen er ingen sett. Vi vet ikke om vi lever i morgen. Bush er krigersk, vet du. Og du bare ser avisen, og så ser du, han går det, vet du, full fart. Og det kan skje før vi aner det, så kan det være verdenskrig. Men det som vi har fått tak i, Jesus, og fått lagt vårt liv i hans hender, da er vi trygg og sikker, for det kommer hva som kommer vil. Vi vil høre Herren til. Halleluja! Kanskje du ser meg og der i himmelen da, vet du. På en gullgate. Var ikke det du sa? Ja. Da ser vi oss på en gullgate i himmelen. Får vi lov å se. Kanskje det går noen der. Kanskje en du ser der som du ikke kjenner. Og hvem er det der? Jo, det er røveren fra korset, da. Han fikk ikke navn eller noen ting. Han fikk ikke døpt seg heller. Men han havna i himmelen, så han skal vi møte der oppe, vet du. Så du skjønner, Gud er mektig. Han tar vare på hver enkelt av oss. Så når vi går inn i ettermøtet nå i kveld, så har jeg så lyst at vi alle skulle være åpne for helliggjørelse. Renselse, så vi kan løse bunne, sette plagede fri for disse som går og ligger ute på gata. Jeg har gått her i 10 år, jeg, som uteligger, og du skjønner det at jeg var nok veldig skarp på de kristne, jeg altså. Jeg hadde jo ikke noe samfunn med Gud, men allikevel så jeg hvem som var kristen og ikke kristen. Det kunne jeg ta peiling på med en gang, for du lå som uteligger, og så kunne du møte kanskje en eldre dame som kom. Ludvig, nå har du ligget her lenge. Nå går det dårlig med deg. Nå ligger du helt nede. Og så kunne du få kanskje noe mat og litt oppmerksomhet. Og da tenkte du, å kjære Gud, det er i hvert fall noe gode mennesker da. Men du skjønner, det hele menigheten skulle vært god, vet du. Hele menigheten skulle elske, vet du. Og det er det verden tenker på. Og så ser de også meg og deg, vet du, så kanskje vi ikke har tid til å hilse en gang, vet du. Og jeg ser deg siden, ha det, skriker vi på andre siden av gata, vet du. I stedet for å stoppe opp og spørre oss om de har det. Og kanskje vi kunne være til hjelp for noen. Og så har vi så trabelt å stikke av gårde ifra mennesker som kanskje er i nød. Som sitter der og tenker, tenk om en av disse kunne stoppe. Tenk om en av dem kunne be for meg. Tenk om jeg kunne få lov å bekjenne mine synder og det nederlagene. Det er sånne ting. Og det husker jeg når mamma, hun kom til og besøkte meg i fengselet. Så hun fikk ikke lov å komme inn, for fangevokteren sa det. Nei, han har sak i samme andre,
og det går ikke an at du kommer inn her, for da kan du spille bevis. Ja, han skal ikke spille bevis, sa mamma, vet du. Hun hadde født meg til verden, hun, vet du. Men hun fikk ikke lov å komme inn da. Men så spurte hun, hvem er det som har dømt den til dette? Jo, det er dommeren der oppe i Grubbegaten, der og der. Ja, hun gikk av gårde, vet du. Hadde loffet helt fra Jessheim og helt til Oslo for å få besøke meg. Og så kom hun ikke inn. Men så gikk hun til dommeren da, så sto hun utenfor det lenge og ventet da. Og så, til slutt så tok hun i døra, og der satt jo dommeren bak skrivebordet sitt, og hun ruslet inn til den, vet du, med skakke sko her der, og gammel kåp og greier, og sto der, vet du, foran den. Er det du som har buret inn, gutten min, sa hun. Ja, ja, sånn, jeg vet ikke hvem er det, sa hun. Så måtte hun si navn og det da. Ja, sant, den måtte vi ta inn, sa hun. I sammen med flere andre, sånn, så med sak i sammen, sånn, og det er vel derfor ikke du kommer inn og besøker en sånn. Ja, men jeg har gått 5 mil fra Jessheim og helt til Oslo for å besøke gutten min, sånn. Og du skjønner at det må vel være en mulighet. Og et øyeblikk, vet du, så ringte han etter en politibil, han, vet du, så kom det politi da. Og så fikk mamma sitte i baksettet på politibilen, og så kjørte hun rett inn. Og der gikk jo porten opp av seg selv, vet du, på gamle nummer 19, vet du, sånn rulleport, vet du. Så hun trodde hun var i Filip i fengsel, vet du, så hun kjørte rett inn. Og så kom han opp til meg da, og så fikk vi en liten samtale da, på besøksrommet. Og hun var ikke ute for å bespille noe bevis. Men hun snakket om Jesus. Tenk når du blir frelst, Ludvigsson. Tenk når du har sagt ja til Jesus. Da ser jeg det, noe der. Og dette skal bli bra, sånn. Og la vei for meg, vet du. Og jeg bare låte gå inn der og ut der, vet du. For jeg hadde jo saker sammen med flere andre, og det ljuger så veldig i retten. Så det var ikke godt å komme og klare det. Men i hvert fall... Så gikk det sånn, mamma fikk rett. En dag så ble vi frelst, både Lise og jeg. Og så fikk vi et helt nytt liv. Og så sier hun det, at dere skal bli evangelister for Jesus. Og jeg tenkte, jeg som nesten ikke kunne lese engang, vet du, jeg var jo helt analfabet, det er delvis enda. Men allikevel, vet du, så fikk jeg lov å reise med evangeliet, men det var evangeliet som reiste med meg. Så jeg heiket rundt i landet, vet du, alle veier, og fikk lov å vitne om Jesus. Og denne Jesus er på møte her, og han kan ta hver enkelt av oss, og så gjøre oss til redskaper for seg, for seg. Det er han som gjør det, vet du. Og han har all makt i himmel og på jord, og kan gjøre langt utover det vi forstår og be om. Skal vi reise oss opp nå, og så gir vi muligheter her.